karanteneliv, dag 122. Har ikke noe å finne på, så skrev meg dritten av tenåringen, se om det funker. Ja, det virka! Koronaliv. Dag 750. Av karantenen. Vi tar bilen. For å hente posten. Så man føler at man på en liten tur. Koronaliv. Dag 1379. Det er jo litt lav karbo, da! Er det ikke det, da? Du kan bare legge den tilbake sånn i skapet, så ser det ut som den hel. Karanteneliv, dag 7249. Man kan faktisk fysisk se en prydbønne vokse. Karanteneliv! Dag 14.933. Hvor mange riskorn er det i en halv liter? 1 2 3 4 5 6 7 8